Å jobbe med dyr, det gir meg veldig mye glede. Når du jobber med dyr, så er det sånn at du kan komme akkurat som du er. Har du en dårlig dag, så vil jo de glede deg. Det jeg synes er det beste med å gå naturbruk, er at jeg kan lære gjennom praksis og teori, som gjør at jeg får en fin skoledag. Jeg bare elsker å være med dyr. Å drive med naturbruk gjør meg stolt, fordi at det gir meg en mulighet til å være en del av fremtiden. Det å jobbe i og med natur for meg er veldig viktig, da miljø og klima er veldig i fokus om dagen. Så jeg har veldig lyst til å være med og gjøre en forskjell på det da. Det beste med å gå naturbruk er det gode miljøet her, og at du får prøve så mye forskjellig. Fremtidsvisjonen min for landbruk, det er å ha et fjøs med mye teknologi som kan være med å hjelpe meg i arbeidshverdagen min. I tillegg til at det er veldig gøy å gå naturbruk, kan vi også få generell studiekompetanse, og vi kan få realfagskompetanse for å gå videre i studiet. Å kunne ta en grønn utdanning og en utdanning innenfor landbruket vil alltid være givende.